Ville nummer. Og det er en indeks. Primary key. Og så skal vi ha navn på fører, tekst, adresse, tekst, post, sted, tekst. Så vi lager den enkle tabellen der. Oppslag på bilnummer, vi får navn, adresse, post, sted. Ja, hva skal vi kalle den? Eierdata. Det var den. Så må vi se litt på den filen her. Helvete, jeg skal... Der! Hvis jeg holder noe, så kan jeg klare å kopiere inn. Ja. Fordi at det er mange like bilnummer. Ja, men det... Vet du hva vi gjør da? Altså, vi skal nå fylle ut denne filen her. Den ville vi egentlig fått fra veikontoret. Men selvfølgelig det jeg gjør, er at jeg lager query her. Jeg går på create query design skal jeg ha. Ja. Close. Jeg skal ha bilnummer, yes, og så skal jeg se på SQL view, og så skal jeg skrive distinct, som vi har gjort mange ganger før. Og så går jeg på view igjen, så får jeg de der forskjellige bilnummerne mine, yes, og så går jeg inn i eierdata, og så setter jeg de inn, ja da, navn, P, adresse, skoleveien, posted 6410 Molde, Kari Nilsen P. Hansen, og hun bor i Storgaten 5, 6400 Molde. Nilsen, ikke så mange fine navn, han bor i Kaigaten 34, 5000 Bergen, han bor på, ja, jeg husker ikke adressen, 6000 Tingvoll eller noe sånt. Har ikke noen gateadresse. Ja, det er bare tulledata det her, altså, så vi bryr oss ikke så mye om det her. Og så til sist så har vi Inga. Hun bor i Brattbakken 37 06 Oslo.
Yes, da har vi fått det. Ideen her at vi slår opp på et bilnummer, skal få navn, adresse, poststed. Det trenger vi for det vi skal sende brev til disse folkene her. Denne queryen trenger ikke vi lenger. Så den var bare for å få tak i disse distinkte bilnummerne. Så da har vi gjort den. Da har vi eierdata, bompasseringer. Vi har lest inn alle datafilene våre fra de tre bomselskapene. Og skal nå lage en form, en rapport, som lager en faktura. Ja. Men kanskje det var dumt å gå rett på reportet, sånn. Kanskje vi skal forsøke en sånn visad. Kanskje en sånn reportvisad her da. Der, ja. Yes. Nei, vent litt. Vi trykker cancel. Vi bør lage en query der vi slår sammen bompassering og eierdata. Går det bra? Ja. Vi må lage en query først. Det er så mye automatikk at det til å bli for fnatt av, vet du. Yes. Trenger vi noen sortering her? Tja. På dato, kanskje. Tid. Yes, for det den Q-passeringen vi skal lage report-wizarden for. Da med hele skiten inn vi. Grouping levels. Bilnummer. Det eneste gruppering vi skal ha. Vi skal sortere det her på bilnummer. Sortert, ja, det har vi allerede sagt. Dato. Men dato er som et stringfelt. Det er litt dumt. Ja, shit, det er jo. Sånn, når vi har dato som string, så blir ikke det sortert rett. Vi ser, vil de det? Nei, for da blir det sortert på dag, og ikke på måned eller år, sant? Så først får vi alle første passeringer på 0,1. Og så kommer passeringen på 31. Så akkurat her så var det litt dumt å velge tekstfelt for dato. Skal vi fikse det? Nei, shit. Ser dere problemet mitt? Når jeg valgte tekstfelt for dato, så kan jeg ikke sortere på det. Cancel. Her skulle jeg slå sammen dato og tid til en date. Tid går fint å sortere på, sant? For tid er signifikant. Problemet med dato er at dag er minst signifikant og står først. Men jeg ser nå gå inn i det her, og så ser jeg design view.
Och så ser jag i dato är en date. Yes, det gick bra det. Då har vi fixat den. Yes, för nu kan vi sortera på dato och inte på tid. För tid går helt fint, så då blir det helt super att det här. För tid är det sån att det signifikanta kommer först. Först timmar, så minuter, så sekunder. Men norsk dato är det dumt att dag är minst signifikant kommer först. Och hvis vi sorterar på den här, så sorterar vi på dag. Sånt som har gjort här, sant? Nu är jag alltid i den 20:e, men dessvärre. Men så hade vi haft noe, hade det här varit en passering i den 6:e. Och vi har sorterat på den här. Ja, nu går det rätt, för nu har vi sorterat på dato. Ja, har du spørsmål? Jag såg inte hur du sa sorterat den. Hur du valde den sorterat? Nej, det gör vi har inte gjort det än. Vi har gjort det här. Vi hvis vi går i design view här, så sa jag dato och tid. Men som sagt, det här ville gått skjeis hvis dato var text, men det går bra når dato er dato. For hvis du sorterer text, så sorterer han fra første, sånn. Og da vil det være slik at hvis vi har første i 8. 14. Og så har vi andre i første 13. Hvis vi sorterer det her som tekst, så kommer den først, og så den. Hvorfor det? For vi ser her 0, greit, likt, men 1 er mindre enn 2, altså kommer 1 før 2. Og det stemmer ikke. Den datoen her er foran den. Så vi må sortere det som en date. Hadde vi skrevet dato som 13, 01, 02, altså år, måned, dag, så ville det gått helt fint. Men det gjør vi ikke. Så det har litt med at vi må tenke på hva det blir sortert som. Men der sa vi hva vi skulle sortere. Yes, og det var den. Vi gjør ikke noen endringer på, men da skal vi ta den her report-wizarden. Q-passeringer, alt. Grouping levels. Yes, for vi vil gruppere på bilnummer. Next. Og så kan vi sortere, men vi kan sortere på dato her, og tid en gang til, for sikkerhets skyld. Next. Ja. Vi er sikkert fornøyd med det. Portrait går sikkert bra. Vi har ikke så veldig mange data. Next. Finish. Ja, det var ikke så verst det her da. Men vi skal justere litt på våre ting her. For det ser ikke ut som en faktura det her, sant? Vi ser det. Design view. Report header. Nei, vi trenger egentlig ikke det vi. Men vi må ha en header på hver bilnummer. Det er den bilnummer header vi er interessert i. Den blir viktig for oss. Så vi gir oss masse plass her. Page header tror ikke vi trenger. Den skal i hvert fall helst vil vi at den første, men det er greit. Og så for regnummer. Og hva er properties der? Kalibri 20, sier han. Four color, ja. Så den där bilnummer vårt
er forferdelig vanskelig å programmere på en sånn. Det skal være kaliber. Nå har jeg litt problem. Hvorfor gir den ikke i? Da fikk 62. Og jeg vent litt. Er det en label det da? Nei, bilnummer er nå en dataelement. Format. Ok, der fikk jeg den. Kalibri 20. Da begynner de så like ut de to her. Faktura for bompasseringer. Vi skal ha navn. Det vil jeg ikke, nei, jeg klarer ikke det, du vet. Ok, vi tar Ctrl X på den. Vi skal ha navnet på han der, Jøken som eier den bilen. Vi skal ha sted her, sikkert inn i en vindueskonvolutt eller noe sånt. Og så skal vi ha adressen. Så hva jeg hadde tjene på å lage sånn visser, kan man diskutere her. Det er ikke sikkert så veldig mye. Men jeg lager den hele rapporten her. Poststed. Sånn, så begynner det å suse en faktura. Og så skal vi ha en header her. Ta med hele driten vi. Ned hit. Jeg kan lage litt mer plass der. Og hva er det vi er interessert i her? Vi skal ha bilnummer, den har vi allerede der oppe, sånn er vi ferdig med. Men dato skal vi ha. Og kanskje dato litt. Vi kan si passeringdato her, kanskje. Og så tid kan vi kanskje be med overskrift med klokken. Jeg tenker så mye for den. Og så har de passert navn på bom, skal det stå her. Adresseposter kan vi bare glemme, det har vi med oss allerede. Det her kan vi legge til høyre. Ja. Sånn. Beløp. Page header og page footer trenger vi vel egentlig ikke. Default vi. Skal vi se. Vi har sorting and grouping, ja. Det ser greit ut. Ja, more må vi her trykke. Total on beløp. Show subtotal in group footer. Da får vi summen. Med det header section, med det footer section. Do not keep group together, vi vil ha. Vi søker den da. Der fikk vi summen, sant?
Og så er det, skal vi ha betalingsopplysninger her. Altså jeg gjør bare sånn, jeg gidder ikke, men her vil det stå kontonummer og sånne ting. Page footer, nei, det trenger vi egentlig ikke. Og port header og footer trenger vi heller ikke, så egentlig. Hvor kommer ikke disse report view, layout view, design print page? Properties, der kommer han, ja. Ja, jeg husker ikke hva jeg gjorde det her, altså jeg skal ta vekk den reportfutteren, men det er et eller annet sted jeg gjør det, men jeg kan jo bare gjøre sånn, så er han blank, og det var headeren blir kvitt, og så gjør jeg sånn, så blir kvitt futteren. Og så trykker vi en save på det her. Ja. Det er et problem at vi vil ha en ny linje på hver sånn. Det ser jo ganske greit ut. Ok, vi går i design view. Det er den headeren her som er viktig. Page header trenger vi egentlig ikke, men jeg der tar vi av den. Ha, da kommer jeg på hvor det var henne. Der tar vi av den. Bilnummer header. Klikker på den. Format. Force new page. Yes. Before section. Ha. Da vet du. Nei. Ja, jeg kan ikke stå. Jeg har sagt at jeg skal force new page. Men det klarte han altså ikke å få til. Det sumbeløpet kan vi ta med feil skrift. Font. Font weight. Bold. Men hvor fikk jeg ikke en force new page, sa jeg nå her. Da har jeg klikket på, på headeren her. Bilnummer header. Og så nei, nå er han på report. Force new page before section. Hva er det her han har rotet med? Sånn da. Altså, vi har fått som vi vil da. Vi har fått summert. Hun skal betale 60. Han her skal betale. Jeg fikk ikke sum for hun. Hun rotet han. Altså, vi fikk sum for P. Hansen. Sum. Men 5. Åja, han blir bare for stor. Helt for lite. Yes, men det fikser vi.
Ego. Design view. Vi må lage summen større. Og vi kan lage summen større. Vi har så god plass. Vi kan trekke alt det her til styrbord. Og så kan vi lage summen mye større. Så. Men jeg forstår altså ikke hvorfor jeg ikke fikk post new page, yes. Ikke verdig å skrive gjesten, det stod gjest opprinnelig. Her. Nei, jeg har ikke, jeg har bare forsøkt å skrive. Der ser du denne idiotiske den nye versjonen. Det så mye feil i den. Skal vi se. Properties. Force new page. Jeg fikk noe helt annet valg, ok. Before and after. Jeg klarer ikke å få til den altså. Nei. Altså før var det noe sånn page setup, skal vi se mye. Ja, jeg hadde bare ja, ok. Ingenting. Åja, da fikk jeg feil, ja, nettopp. Sånn. Ok. Det som er problemet at han har vist et annet view enn det jeg var vant til. Jeg er vant til at han viser. Så vi skal ikke ha, vi skal ha, her har vi en section. Properties. Vi skal ha before section. Eller helst after section. Og vi har jo en blank side til å begynne med. Da måtte jeg ta vekk keep together, og da fikk jeg da velge den. Yes. After section. Ja, nei, problemet mitt var bare at jeg ble litt forvirret at den andre maskinen min viser det alltid her i print view. Men da får vi fortsatt beløpet på feil side. Mulig at vi har der skal vi ingenting når han roter for han tar en ny side etter den og nå viser han den andre seksjonen. Vi ser. Properties. Ok, nå sier jeg ikke en ny side. Den virker veldig forskjellig denne her for den. Og så flytter den her, properties. Jeg ser at den her skifter ikke. Efter ikke hva som skjer her. Når jeg klikker på den, så skulle den her skifte til den nye, sant? Den gjør ikke det, så den har bestemt seg for ikke å gjøre det nå da. Nå skal vi ha det her. Print preview. Yes. Her har vi UR1. Per Hansen, bla bla bla. Passering, 60 kroner. Neste
en annen dame her, 60 kroner. Nils Nilsen har kjørt for 150 kroner. Og Kåre Berg for 90 kroner. Og så har vi han her, eller hun her, som har kjørt for 540 kroner. Og det her er sortert på dato, klokkeslett og så videre. Så jeg hadde litt plunder med disse her rapporten, men det er det at det, i den gamle versjonen så får du alltid print view, men her måtte jeg si at det skulle ha print view. Og så er det noe feil her med når han er blitt litt forvirret her, for han klarer ikke. Når jeg klikker på den, så skal jeg ha properties for den. Når jeg klikker på den, skal jeg ha properties for den, men det får ikke jeg. Jeg får properties for den første. Så jeg måtte gjøre sånn, og det her er litt rart. Men det jeg gjorde var å si at her sa jeg først at jeg skulle ha blank side etter denne seksjonen. Det var litt dumt, fordi at vi skal ikke ha blank side her, men vi skal ha blank side når vi kommer ned hit. Så der sa jeg det. Når du er ferdig med den futteren, skal du ta en ny blank side. Og det betyr at hver bilist får regning på en side, eller flere. Hvis det er, han har veldig mange bompasseringer i et firma, så går det mange sider, og så kommer summen her, og så kommer en ny blank side etterpå. Så du kan printe det her på A4 og sende i post. Det vi ikke har fått til, det er å få sidenummer. Hvis det blir flere sider, så får overskrift på hver side. Den overskriften der skulle kanskje vært gjentatt på hver side. Men bare på de sidene der vi ikke har header. Jeg er ikke helt sikker på hva vi får til. Jeg tror hvis vi går på nei, den kommer over, sant? Og det vil ikke ja, er mulig vi jeg har fått det til før en gang, det her. Du sier kanskje at du ikke skal ha page header når det er en sånn bare på side 2. Men det som skjer nå at hvis det er veldig mange sånne her, som vi så var det print preview, skulle forstått det. Hvis denne personen her hadde ting som gikk over en side, så ville ikke overskriften komme med på neste side. Men shit, det er noen spørsmål til det her? Litt plundret å lage sånne rapporter, men det tar litt tid før man blir vant med verktøyet. Jeg er vant med den 2003-versjonen, og denne her versjonen har en del andre ting, en del automatikk. Så jeg var så forvirret over at han ikke gikk i print med en gang, men nå forstår jeg det da. Men det her kunne vi altså putte i, skrive ut, putte i konvolutter og sende. Nå har vi samlet alle fakturene fra de tre forskjellige bomselskap. Men i prinsippet så kan vi operere med et uendelig antall bomselskap. Nøkkel her, det er ikke noe spesielt vanskelig program, men det å lage denne her queryen som kombinerte bompasseringer med eierdata var jo en god idé. Nå forlanger Johan at begge to finnes. Så vi måtte nok sannsynligvis hatt en sjekk her hvis vi hadde et bilnummer fra bompasseringen som ikke fantes i registret vårt. Så kan det være et falskt bilnummer, eller mest sannsynlig at et bilnummer som er lest feil. Så de må vi plukke ut, men det er mer detaljer som vi ikke gidder å gjøre nå. Kunne jo si vi skulle gjøre det da, så vi klarer å få det til. Vi lager oss en ny query. Og hva er vi ute etter nå? Vi er ute etter
hva slags muligheter har vi her? Det vi er ute etter nå, det er det vi vil helst ta var alle bilnummer her, det får ikke vi vite. Nå står den her som joint properties. Begge like. Nei, vi må da sannsynligvis programmere det der da. Eller bruke mer avansert SQL-setning. Det vi er ute etter er bilnummer her, som ikke eksisterer her. Det er lett å programmere det, da. En annen måte å gjøre det på er å si at vi skal ha hvis vi alle fra bompasseringer skal vi si vi skal legges inn, skal vi nå sjekke det nå da, så legger vi inn og si at vi legger inn en som ikke finnes da. Åja, jeg glemte. Glemte å legge inn bilnummer, navn. Ja, men da har vi det, tror jeg. Se her. Q-test. Der var det det bilnummer vi la inn som ikke finnes. Og hva finner vi ut det? Jo, vi går inn her. Vi går til Q-test. Design view. Og det vi er ute etter, det er is 0. Nei, det hjalp oss ikke. Nei, det var igjen, det har han endret på, det tror jeg skal skrive is 0 der. Så ikke den da. Ja. Og kriteriet, det må gjøre det på en annen måte nå enn før. Kriteriet at den er 0, da får vi UR999, finnes ikke. Så den Q-test, den plukker ut de som ikke finnes. Vi kan trenge til den ikke engang ta med. Den kan ligge som en betingelse. Og så kan vi kalle denne her rename. Q finnes ikke. UR999 finnes ikke i bilregistret. Det er ikke laget noe et hovedprogram der du får tak i disse tingene her, sant? Rapport og så videre. Der du kan gå til les datafil og så videre. Men nå hører vi på overtid, men som du ser, det jeg gjorde her da var å lage den queryen. Og hvordan laget jeg den? Jo, jeg sa veldig enkelt. Få med alle herfra, men bare de herfra som er like. Før måtte begge to være like. Og så sier jeg at betingelsen er at navn skal være blank, eller is 0, true.
og tok jeg vekk den der, men da får jeg altså en liste over de bilene som har passert, men som ikke finnes i registret. Very good. Skal jeg legge en link til det her med en gang? Så kommer jeg med en oppgave til i morgen. Og det jeg tenkte var, ja, vi skal lese inn noen data.